nå er det ny uke på Daily Vloggers TV. Og denne uka så har vi Reaction Week, så jeg har fått sendt en video av Kine. Jeg vet ikke hva det er, eller noen ting. Og det skremmer meg litt, for Kine skremmer meg av og til. Unnskyld. You can't be a bit scary. Så her er det bare en link til en video på YouTube. Jeg har ikke peiling, så jeg tenker jeg skal trykke på den nå. What? Videoen hette Steklovata Noivi Noivi God, og videoen var i 4 minutter. Hva er det for noe, Kine? Give it a shot! Så de ser ut. Jeg har sånne utstyrende dumboer. God smil på noe etter, hør jeg. Dette er sånn, oi, her er det bra det. Vink alle sammen, ha det. Wow. Wow. Hva var det nettopp sånn? Ja, så det var meg som reagerte til Novi Novi God. I'm speechless. Jeg... Hva var det der for noe, Kine? Det er en grunn til at du skremmer meg iblant. Men ja, det ligger link i infoboksen til denne videoen her, så gå og sjekk den ut, for det var meget spesielt, ja. Og så må dere huske å følge meg på kanalen i morgen, sånn at dere kan... For meg går hva jeg har fått Elise til å reagere til, og så snakkes vi neste tirsdag. Ha det!